Hva er det med deg? Jeg dør. Ok, kom her. Altså. Åja, du har et bein i magen. Da skal vi operere. Dette er bobbelvis, eller? Så skal vi bare ta en sprøyte inn i. Oi, sånn er jeg bomma litt. Så skal du bare få denne her. Herregud, lille venn! Sånn. Ikke spis mer fisk. Jeg må gjøre sånn. Sånn. Den andre som var på sykehuset. Hei, jeg bruker trykken. Ok, da får vi ta en liten titt på deg. Du har brukket ryggen. Å nei! Ja, hva er det misforstår? Hva er det for misforstår? Jeg vet ikke hvilket kjønn jeg er. Da skal vi finne ut det. Ok. Nå skal vi først ta en... Nå er jeg veien. Det er ikke meningen. Du kan dra meg inn. Det er den. Kom her. Jeg vil bare til å se under egentlig. Nei. Ok. Og så skal vi kjenne på hjertet ditt. Det må du spise litt kirsebær. Smakte så godt. Og så, ja, jeg skal bare sjekke. Ja. Ok, vi vet hva du er ditt kjønn. Gratulerer. Hei. Ja. Det var det. Her er bien åkens. Ok, hvor lenge har du gått med det nå? Hvor lenge har du gått med det? 2 dager. Ok. Da må du gå med denne her. Jeg mener sånn. Ja. Noen andre som trenger å gå på sykehuset? Nei. Bra. Ja, skal vi se. Jeg har bare sett kamera her, spennende. Ikke. Hei, Blum! Hei! Vi var på paradis med meg! Ja!
Jonas. Jeg lobber den. Alt vannet ditt ut. Sånn, det var bedre. Sånn, ja. Du! Ja. Jeg fant ut hvilket kjønn jeg var i dag. Hva da? Intet kjønn! Yay! Har vi sagt? Ikke bra, dame. Nei. Finn et eller annet rart. Ja, ok. Å nei! Alle må si ha det. Ha det! Ha det. Ha det! Ha det. Den er det. Ha det. Ha det! Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det.